I dag skal dere bruke en metode som kalles gelkromatografi. Dette er en separasjonsmetode som baserer seg på forskjeller i molekylstørrelse. Dere trenger da en søyle som er pakket med en gel. Gelen består av små partikler og ligger i en væske. Væsken er det vi kaller mobilfase, mens partiklene er det vi kaller fast fase. Før dere starter med å tilsette prøven deres, skal dere vaske kolonnen med 10 ml destillert vann. Når du skal skylle kolonnen med destillert vann, bruker du en pasteurpipette og tilsetter forsiktig til kolonnen uten å virvle opp gelen. Du åpner kranen for å la væsken dryppe gjennom gelen, og stenger denne når væskenivået er jevnt med gelen. Væskenivået må aldri synke under geloverflaten. Du gjør på samme måte når du tilsetter prøven som skal analyseres.